That's after 70 years. That what it goes there for is to unlock the door. While those around him criticize and sleep. Hey. Through a fractal on that breaking wall, I see you, my friend, and touch your face again. Miracles will happen as we dream. But we're never gonna survive. Walking through my head, one of them's got a gun to shoot the other one. And yet together they were friends at school. Oh, get it, get it, get it, get it. Hey, no, no, we'll never survive unless we get a little beer. Hey. Nå er du ferdig. Ja. Nei, det var artig. Ja, det var artig, ja. Det var veldig artig å se på. Og jeg, altså, den dansen, den har du ikke lært av Morten, eller? Nei, den har ikke lært av meg. Da får jeg gå i kurs. Ja. Men det så lekende lett ut når du sto her. Vi blir alltid så imponert. I hvert fall blir jeg det når jeg ser artister danse. Men vi ble imponert av opptreden generelt. Ja da, det er bra, altså. Det er det virkelig. Det er vanskelig å si noe om det, for det er en så rytmisk krevende låt, måtte å sette helt riktig, og det, jeg synes du virkelig, jeg synes det var veldig bra, altså. Det var det. Ja. Når det begynte, så visste jeg ikke helt hvor du skulle. Det var et register hvor du ikke er, det er ikke for lavt for deg, men du er ikke like komfortabel der som når du kan trykke på, så jeg hører det. Så vet jeg ikke hvor det skal gå. Men så skjer det et eller annet. Du går inn i refrenget, og så plutselig så kommer andre vers, og det er ikke noe, du er bare mer komfortabel plutselig. Og du begynner å danse, og så det utvikler seg fra å være noe som ikke vet hva er, til noe som jeg synes var kanskje din beste opptreden hittil. Jeg synes det. Det synes jeg. Og er du danser, eller? Du er danser? Ja, du kan ikke lure meg. Du kan ikke bare komme en sånn og bare tro at jeg ikke så det. Det er ikke normalt det greiene du gjorde der. Veldig stille. Jeg er helt enig med Josef, og det virker som at det at du får lov til å danse, gjør det enda tryggere i deg selv også. Og jeg sa det sist av Morten Strahle, det er skummelt at det har gått videre. For min del, men det er veldig, veldig bra. Og all honnør til deg. All honnør til...